Sega. Hallo folkens, her er Vennens Sassito, og velkommen i min neste film. Ja. Husk at dere når jeg har sagt at når det blir 200 abonnementer, da blir Q&A. Og så det er. Ja. Og så dere skrev så mye spørsmål. Så ja, så vi begynner. Hvorfor, han bare skrev, hvorfor du begynner med YouTube? Jeg begynner på YouTube fordi at jeg tror at alle, eller jeg vil bli sånn populær, og så synes at det er gøy. Hvorfor jeg kom til Norge? Jeg kom til Norge fordi at fordi det er bra land, og så jeg gidder ikke til annet land. Beste Premier League. Beste lag i Premier League, unnskyld. Godt spørsmål. Jeg tror at det blir på sånn, det blir United og Chelsea. Ja. For det om deg selv, da jeg kan, da blir i annen film. Hva er din beste skin i Counter-Strike? Min Counter-Strike er AK-47. Ja. Og så Marius skrev, hvem er det fineste jente på skole? Jeg kan si, ingen er den fineste jente. Jo, den gamle venninner mine. Ja. Ja. Hva er din beste kompis på Borgund? Det er han Alexander og Bartel og Jan Ove og han Kjert. Dan har sikkert. Og han Sander. Ja. Hva er ditt favorittspill? Mitt favorittspill det er FIFA. Ja. Hvem er beste asiater? Min beste asiater er du, Philip Choi. Ja. Hvem er coolaste i din klass? Ja. Min klasse i min klasse er du, Bartil, og Jan Ove, Alexander og Kjartan. Ja, det er som jeg har sagt før. Hva du synes om Jan Ove? At han er kul? Ja. Tør du å gi klem til Anne Kimek? Jeg skal gjøre det etterpå. Men det blir... Ja. Her er Simon som er klemmer, ja. Bedre? Det er bra. I denne filmen. Er Polen din by? Polen det er ikke by, det er land. Ja, hva du sa? Lager film? Og skal starte på trening? Ja. Ja, så hvis du synes at denne filmen, denne Q&A var bra, så trykk like. Og skriv under filmen kommentar. Der blir rød trykk til YouTube. Hvis det blir 100 000 abonnementer, da kan jeg si at da kan ta på meg iskaldt vatten. Ja. Så kommentere, subscribere, trykk like, og så neste 300 sub, nye Q&A, ja. Så, jeg er ferdig. Adieu!